folkens, velkommen tilbake til noen ny video på kanalen. Og denne her er interessant. Trenger ikke nødvendigvis å være den lengste videoen i hele universet, men fremdeles så er det en kanakas, clean kokos, bias video. Fordi vi skal åpne pakker i dag. Og på starten av FIFA så er det de dølle 7,5K-pakkene som skal åpnes. Denne gangen så skal vi åpne fra Division Rivals. Du spiller kvalifiseringskamper, ender i en divisjon, må rank opp ved å vinne kampen mot andre, og kan få premier deretter. Det er et nivåsystem fra bronze til elite, akkurat sånn som for Champions. Og jo mer du spiller, jo mer du vinner, jo mer du sanker poeng, jo mer premier får du. Du får tre valgalternativer, og det skal vi se på etterpå. Det avhenger litt av hvilket nivå du havner på, men du får i hvert fall for Champions poeng, du får pakker, og du får coins. Eller så kan du velge å få mer coins og mer pakker, og ikke noe for Champions points. Eller en annen kombo. Men vi skal se hva jeg får. Sist jeg sjekket så var jeg på Elite i divisjon 4. Noe som er helt greit. Jeg har ikke sett noen over divisjon 3 enda. Så da er jeg liksom sånn, ja, decent. Det er i hvert fall Elite. Men hvis du digger det her, så bare husk å bang, smelte like-knappen. Ja, vi gjør det nostalgisk. Vi kjører den rett og slett. Så her har vi rewards da. Belønningene for ukeskonkurransen er klare. Nice, da trykker vi. Jeg håper at jeg fikk Elite. Jeg gjør det. Ok, greit. Bam, vi fikk Elite. Nydelige saker, nydelige saker. Her kan vi velge belønninger. Vi kan enten ta 195 for Champions poeng og 58k, noe som er veldig fristende. Eller så kan vi ta 195 for Champions poeng, 2 Jumbo gullpakker og 1 pakke med sjeldne gullspillere. Og det tror jeg er 150k pakke. Eller så kan vi ta 195 for Champions poeng her. Og så kan vi ta dobbelt opp med pakker. Bare de er untradeable. Det er vanskelig altså. Altså alternativ 1 er en svær fight X. Den driter vi. Vi trenger alternativ 2 eller alternativ 3. Altså jeg vil ha pakker, og untradeables kan funke. Jeg trenger alt av spillere nå, så bam! Vi kjører på med 4 premium jumbo gullpakker og 2 50k-pakker. Eventuelt 100, jeg vet ikke hvem av de det er. Da har vi fått det bekreftet. Vi har fullført Division Rivals i Elite, som dere ser. Det synes jeg er veldig stas. Presterte helt greit. Gameplay begynner jeg å kjenne litt mer på nå, men må ha noen bedre spillere, merker jeg. Så her har vi det. Vi har 2 megapakker. Vi har 2 sjeldne gullspillpakker. Altså, det her er mye mer kvantitet for pengene, hvis du ser på den måten. Fordi nå på starten så er det mange spillere som du helst ikke vil bruke penger på, som du bare kan svopp, smette rett inn i klubben. Så her har vi det. Jumbo gullpakke, jumbo gullpakke, jumbo gullpakke, jumbo gullpakke. Og så har vi pakke med sjeldne spillere. Det er en 50k-pakke. 2 50k-pakker der altså. Videre har vi en megapakke og enda megapakke. Det her er bra pakker innledningsvis på FIFA, altså. Det her kan bli rimelig deilig. Altså, hvis vi ikke får en walkout fra de her, så gi opp, altså. Vi må få noen boards også, men det er greit å varme opp med en liten sambo. En sambo-lambo. Altså, de megapakkene her er jo bare oppvarming til de andre, men hvis vi får noen boards på muligens de 2 siste, så er jeg happy. Så langt. Altså, hvis vi ikke får en board av de greiene der, så blir jeg en smule skuffa. Her får vi boards. Kom igjen da, gi meg en bra en. Ok, Martial. Fekir, er det... Bang! Yes! Den er svær! Til ikke walkout å være, så er den svær. Vet dere hvem han har strongling til? Memphis! Boom! Den er ikke dum, altså. 79 tempo, 89 dribling, 82 skudd, 81 passninger, 79 fysikk. Og ikke bare det, han er 85 rangert. Kan bli brukt i SPC-er når den tiden kommer. Da har vi siste jumbo-pakka her. Ikke noe walkout så langt. Det er helt OK i A, hvis vi gir meg en... Ja. 1 boards, 3 ikke. Vi sier bare, jeg vil ikke si noe egentlig, det vil jeg ikke. Nå har vi 4 pakker igjen. Vi tar megapakkene først, fordi det er åpenbart de som er neste best av de 3 pakketypene vi åpner i dag. Videre så har vi 2 50k-pakker. Oh my god, det kommer til å bli helt galskap, det greia der. Ok, kom igjen da. Ah, det er megapakke først. Her får vi en svær bloody pack, men vi får ikke noe. Oi, ok. Ok, 82 sommer der altså. Neste megapakke. Ikke noe walkout der heller. Hvis jeg får en board, så er det mye potensiale. Men jeg gjør ikke det der heller, nei. Jeg har grindet lenge for det her. Jeg har grindet for å komme langt i spillet deres. Nå, mine damer og herrer. Der har vi det. 2 50k-pakker i stedet for 1. Nå har vi 2 untradeable. Jeg er fornøyd. Så lenge jeg får en Cristiano Ronaldo. Det er det eneste jeg trenger. Ikke noe mer enn det. Jeg er ikke så krasen. Kom an da. Det er ikke walkout, gi meg en inform eller noe da. Boom. Nei, jeg har fått deg så mange ganger, Bauman.
Den åpnes. Det ikke walkout! Gi meg Martial eller Hyungmin Son eller... Nei, vet du hva? Det der var trist. Det var veldig trist. Så der har dere det, folkens. Det får dere for å få Elite i Division Rivals. Jævlig. Men utover det så begynner vi for Champions neste helg. Da blir det bare Luba, da skal jeg greinde. Litt problem at jeg flytter inn samme helg i Oslo, men... Skal gjøre det beste ut av det. Jeg kan ikke gå glipp av første helg med Full Champions, det kan jeg ikke. Men utover det så har jeg vært Andulle, du har vært en stor legende, og så snakkes vi i en annen video en helt annen gang. Peace!